hungrer på. Og der, ja, du får jo dempet en del av rystene der. Brum, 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 brum. Skal vi se om du har den vannflaske nærmere deg som du kan drikke den mens du dører, eller skal du bare ha den mest kompiske på den åpne? Jeg kunne gjerne drukke den litt mer i gang. Hva sier du? Skal vi gidde å stanse opp andre igjen, eller? Det er jo kjekke. Plass og stanse, men... Det var ikke så veldig dyr mat her. Nei. Så utgangspunktet sier vi vel det. Ja. Du virker litt andpusten, eller? Nei. Men nei, det er jo sølmer mye bedre. Den er feilberegnet som kan inn i oss. Ja. Jeg lurer på om det rett og slett kan se varierer litt i farten, altså. Det ser ut som de kommer fort, og så plutselig så bremser de kvittelsen igjen. Kanskje det er så enkelt som man lurer på at de ikke kjører ut, ikke sant? Nei, det er det. Det er en mor av de kristne og et barn.
bit av det samme glasset, det var knust. Men jeg greide ikke å legge seg med to og to forstå at noen må ha knust glass og skifte av det. Kan ikke være noen andre? Men det kom liksom aldri der. Hun synes bare det var litt rart, og vi var enige at det var veldig rart. Men ingen hadde litt noen forklaring. Det var gjerne de hushjeltene, de hadde litt sløv og sånn, da, så jeg trodde gjerne at glasset det ligget der en stund, da. Men de kan ikke ligge der en hus til bygd. Hvorfor skulle glasset hvis du kommer sitt inn et glass og kaste på et litt ditt hus der på gulvet? Det var noe videre. Nei, det var ikke. Jeg fant det på mye morsomt der, han, men det var jo før han ble sprø, da. Og siden det så tror jeg den har vært i den samme verden, ikke? Thank you.
gjør for eksempel når du våkner om morgenen etter hvert på toalettet, eller du legger noen kvelden og fortsetter med denne, så du får et referansepunkt, ikke sant? For dag så vil du svinge veldig mye opp. Hvorfor gjorde laget vårt det så dårlig? Hvorfor
greier å stå sånn i ringer og holde hendene rett ut. Det er ikke det. Men bortsett fra ja, det er et stort stykke. Men bortsett fra det, så er det noe litt bra. Men går til det. Skal du ta litt sånn ned også? Det stinker en sær greie. Men så lenge du vil det, så. Det står som om jeg er bittelitt og lavt ned, så jeg tar bittelitt og nå. Jeg tror nå går det omkring. Cirka litt mer under trailer enn siden hjulet.
landet er et skjellsord i Storbritannia. I Spanien, hvis dere tatt på doping, så sier de sånn, det var uflaks. Neste gang greier du det bedre, gjør du ikke det, venn? Du er nesten gang kan prøve å skjule det bedre, kjempefin stilling, stopper. De liker juks i dette landet. Men hvis det er noe som står det, så står det sikkert ikke så lenge. Så vi bare finner navn.